President, en regjerings aller viktigste jobb er å sikre tryggheten til folk i Norge. Sikre at landet har en god beredskap, at samfunnet har evnet å håndtere det utenkelige. Sikre din og min sikkerhet. Sikre at Norge er et trygt land. Og det er politiet og forsvaret som skal gjøre denne avgjørende jobben. Og det tar ressurser, og det krever prioriteringer. Og det er et politisk ansvar å prioritere det. Politiet har vært gjennom en kjempereform som har tatt mye energi. I den fasen politiet har vært i de siste årene, har det krevd enormt mye. Ifølge politiets fellesforbund har det vært kriselignende tilstander i 11 av 12 politidistrikt. Forsvaret har gjennom regjeringens forsvarsforlik også gjennomgått store endringer, og de har fått vedtak om å redusere heimevernet. Og det er heimevernet som skal sikre de viktigste objektene rundt omkring i hele Norge. Riksrevisjonen er knallharde i sin kritikk av regjeringen i denne saken. Når det gjelder politiet, sier at de ser svært alvorlig på situasjonen. Når det gjelder forsvaret, sier at de ser svært alvorlig på situasjonen. Og når vi vet at det er heimevernet som skal gjøre veldig mye av den praktisk operative jobben i en krise, det er de som skal beskytte vannverket, strømforsyninga, viktige militære og sivile nøkkelobjekt. Og når vi vet det, og når vi leser i Riksrevisjons rapport, så kan man bli ganske skremt. For i den rapporten her så står det, heimevernet mangler bemanning. De mangler kritisk materiell. Det står til og med at i deler av heimevernet er det for lite ammunisjon. Riksrevisjonen konkluderer med at heimevernet har ikke kapasitet til å beskytte de objektene de skal, både sivile og militære objekter i en krise. Altså ikke beskytte de viktigste stedene rundt omkring i Norge når krisa er der. Så mitt spørsmål til statsministeren er statsministeren enig i den virkelighetsbeskrivelsen Riksrevisjonen gir av landets heimevern i denne rapporten? Statsminister Solberg. President, Stortingets kontroll- og konstitusjonskomitee har nettopp gjennomført høringer om objektsikring. I forbindelse med de høringene var Heimevernet sjef i Stortinget og ga klart og tydelig signal om at Heimevernet har en operativ evne som er veldig god. Den har fått betydelige oppjusteringer de to siste årene på materiell, på ammunisjon, på annet. Den har også evne til i fredstid å løse de oppgavene som er satt. Men så er det sånn at i krigstid, og det er viktig å understreke seg hele den høringen som var, at i krigstid så er det jo også sånn at hæren og altså forsvaret og politiet må disponere ressurser utifra hva som er viktigst og hvilke saker som er viktigst. Og derfor er det ikke slik, og det har aldri vært det i noen føringer, at heimevernet skal justeres og bemannes slik at man i en krigstid både kan løse de sikringsoppgavene de har og de andre oppgavene de måtte ha av mer midlertidig og krigsrelatert art. Det tegnes et bilde nå som ikke jeg kjenner igjen fra det heimevernet og forsvaret selv sier. Det har vært en vanskelig situasjon i heimevernet. Vi vet det var dårlig trent. Vi vet at det ikke var gjort store innsatser tidligere. Men de siste årene så har dette vært en betydelig oppgradering av heimevernet og heimevernets utstyr og materiell. Vedum. President, jeg merker meg at statsministeren ikke ønsker å svare på, men deler Riksrevisjonen sin beskrivelse av heimevernet. Det er jo den andre rapporten som Riksrevisjonen kom med når det gjelder en så grunnleggende ting som beredskap og objektsikring. Og deres vurdering av situasjonen i heimevernet er helt knusende, både når det gjelder materiell, operativ evne, ammunisjon og kapasitet til å gjennomføre sine oppgaver. En annen etat som Riksrevisjonen ser veldig bekymret på er politiet. De ser svært alvorlig på den situasjonen som er i politiet. Politiet har vært gjennom en enorm reform som har krevet masse ressurser, og det har gått masse ressurser til strukturendringer. Men så når vi ser på budsjettet til regjeringen, og når vi ser på hva politiet har etterspurt av midler, så har ikke regjeringen prioritert midler til grunnsikring i politiet. Og det er det som er noe av det store paradokset, at vi har gjennomført en stor politisentralisering, en stor strukturreform som har tatt masse ressurser, skapt masse uro, men man har ikke prioritert grunnsikring. Mener statsminister Erna Solberg at det har vært en rett prioritering fra regjeringen? Statsminister Solberg. President, der er en betydelig satsing på politiet i statsbudsjettet inneværende år, i statsbudsjettet for neste år, og det har vært det hvert eneste år under denne regjeringen. Så er det riktig at når du gjennomfører en stor reform, så vil det være endringer.
Og da vil det være utfordringer, det vil være vanskelig. Folk skal plassere seg inn i nye stillinger, de skal jobbe på en ny måte. Noe av det aller viktigste med politireformen, det er jo faktisk at man skal jobbe på en ny måte, slik at man løfter kvaliteten i politiarbeidet. Det forebyggende arbeidet skal bli bedre, det etterforskningsmessige arbeidet skal bli bedre, og selve straffesaksgangen skal bli bedre. Men det krever nye arbeidsmetoder og nye måter å gjøre på. Derfor er det ingen tvil om at det er i overgangsfasen, og vi står midt i reformen nå på de kvalitative sidene, så har det vært utfordringer. Men i bunn så ligger det jo en kraftfull satsing på politiet. Og hvis representanten hadde vært opptatt av at dette skulle bli vellykket, så hadde han kanskje ikke foreslått i sitt alternativ budsjett å kutte 300 millioner kroner på de som skal bære og lede hele gjennomføringen, slik som Senterpartiet gjør, nemlig ved å kutte på departementet og det sentrale politiapparatet. Da får vi ikke gode reformer hvis ledelsen skal svekkes.